4,25 i komposisjon, 3,9 i utførelse, 8,15 i surr. Lene Bekken fikk i komposisjon 4,65, utførelse 4,45, sum 9,1 for sin tredjedel. Ned. Kaster rakt ut til Erik Fuglestad som slår på kryss til Gunnar Åse som er langt tilbake, spiller med Egil Ulstein. Egil Ulstein, lange ball retning Erik Pedersen. Når du den, Erik? Ja, han når. Han slår til Fuglestad som er på høyde med 16 meter. Han går inn i øynene og driller av en mann. Skyter. Åh, nesten. Kornal sitt fra venstre med høyrebeinet. Jeg kommer på lengste stolpe, blir for lange, går over, springer de ned og henter, helt ned på silinger. Morten er der, og Morten vinner, det er bra. Nå kan du få i gang, spille med Geir Åge. Geir Åge Brandeggen, full fart langs venstre kant, stopper han, går inn sentralt. Kom opp med folk, gutta! Så spiller han med Magnus, og Magnus prøver å nå Kato med ballen utover Dølinger, og det blir utspill fra 5 meter. Vi har spilt i 22 minutter av annen omgang, og det er Brynes leder 2-1. Brynes sine mål skåret av Jørgen Rangnes i første omgang, og Morten Haaland i andre omgang. Vi skal ha kast her for OIS høyre side. Kaster de inn på Brynes banehalvdel. Hvem Geir Åge Brandeggen bakant og forstørrer og vinner ballen. Det er bra, Jørgen. Jørgen til Geir Atle Lundheim inn på OIS banehalvdel sentralt. Setter stor fart på og kan ta med seg Kato. Kommer Kato, men det er for trange passen. Kato er litt for ventende der i den situasjonen. Hun kommer liksom ikke frem. Og dermed så blir passningen også for trange. Det blir innkast fra OIS midt på egen banehalvdel på deres venstre side. Kaster han inn sentralt. Bryne trekker seg veldig langt tilbake, og en eller annen merkelig jord. Skal ikke være nødvendig det. Skånoff på sentralt midt inne på Brynes banehalvdel. Går han ut mot venstre med ballen, og så bryter Einar Braut til Geir Atle Lundheim. Geir Atle mister ballen, og så løftes han opp i Brynes forsvar. Der er Bård Borgersen hette mot Brynes venstre side. Men der er det ingen, og OIF spiller lang ball igjen opp inn i Brynes felt, og Skornhoft prøver å klarere til kast, men det ble et corner. Corner for OIF denne gang ifra høyre. Jeg liker ikke at de legger seg så langt tilbake på banen, Bryne. Det skulle være helt unødvendig det imot Åndalsnes. Da kommer
frispark, men det corner, men det lander langt bak mål. Dårlig utnyttet corner fra OIF. Utspill fra Brynäs 5 meter og Tore Haugvaldstad. Ja, det målet til, det andre målet til Brynäs, det var en perle av et angrep. Kato Hoppestad stormer frem på høyre siden, og la over på siste stolpe. Der sto altså Geir-Åge Brandeggen og hittet inn før mål. Der sto Morten Haaland og bare dyttet ballen inn, og dermed førte Brynäs i ledelsen. Brynäs Vallen her på høyre kanten, Kato Hoppestad spiller tilbake Deina Braut. Deina Braut prøver nå Morten Haaland. Morten taber, og OIF spiller seg inn sentralt, spiller i bager til egen midtstopper, ut i venstre dekkposisjon. Morten Haaland er med, spiller seg inn sentralt igjen. Geir-Åge jakter veldig.